UDI fattet altså i 2015 vedtak om tilbakekall av statsborgerskap ditt, samt varig utvisning fra Norge for deg. Sylvi Listhaug ble statsråd i desember 2015, så du kan umulig legge noe skyld på henne. Ja, som jeg har sagt, jeg skylder ikke på henne. Hun er statsråden min. Hun er en statsråd som representerer hele Norge, og hun representerer meg. Jeg tar ikke tingen sak, jeg vet, for noe individuelt. Jeg vil heller være saklig og generalisere ting. Du sier du bodde i Somalia og Etiopia fra du var 5 år til du kom til Norge som 14-åring. Hvorfor overførte du da masse penger til en person i Djibouti? Ja, det er jo enhver nordmenn har jo rett til å investere hvor som helst i verden. Så jeg har investert i Djibouti, og dette har jeg visst norske myndighetene dokumentert. Men jeg vet ikke hvorfor de ikke godkjenner det, og hvorfor de mistenker meg fortsatt og mistenkeliggjør meg og mistro meg. Hvorfor kjenner du mange flere mennesker i Djibouti enn du gjør i Somalia og Etiopia? Det stemmer ikke det. Det er bare en påstand fra UDI. Halvannet år etter at du kom til Norge fikk du en 6er i fransk på ungdomsskolen. Det er jo veldig bra. Enda du da angivelig skulle være analfabet. Og de snakker vel ikke fransk i Somalia eller Etiopia? Nei, de gjør ikke det, men har du spurt meg om jeg kan andre språk? Kan du andre språk? Ja, det gjør jeg det. Så jeg skjønner ikke at jeg er en intelligent mann som lærer fort. Jeg er en som kan mange språk. Jeg skjønner ikke hvorfor de skal bruke det mot meg. Og bare for ordens skyld, Djibouti er da et fransktalende land, så UDI har resonert slik at det henger sammen med at du faktisk kommer fra Djibouti, at du kunne så godt fransk. Jeg snakker jo 5 forskjellige språk, så hvilket land jeg er fra, så vet alle somalere. Hvordan forklarer du at somaliske og djiboutiske nettaviser, og det står i anførselstegn i saken, skriver at du tilhører en annen klan enn den du har opplyst til UDI? Det er interessant at norske myndigheter anerkjenner såkalte somaliske nettaviser som troverdige kilder og benekter offentlige dokumenter fra begge de to landene der. Fra Somalia, riksadvokaten i Somalia har uttalt seg om, og mange andre departementer fra Somalia har også uttalt seg om min identitet. De har bekreftet det. Til og med advokaten min og jeg har henvendt seg til Djiboutiske ambassade i Brussel. De har avkreftet påstanden UDI påstår. UDI mener du har en utypisk dialekt til å være fra Mogadishu. Jeg var 5 år gammel da jeg flyttet fra Mogadishu. Jeg flyttet til Etiopia, og jeg snakker også av den dialekt, med tanke på at jeg bodde i Etiopia, den somaliske regionen i Etiopia, fra jeg var 5 år til jeg ble 14 år gammel. Og det sier seg jo selv, hvis en trønder flytter til Oslo i en alder av 5, til de blir 14, så snakker de Oslo-dialekt. Alright. Dette er vanskelig for oss andre å sjekke. Da du kom alene til Norge i 2000, og da søkte også faren din og flere familiemedlemmer familiegjenforening med deg i Norge. I intervjuet med UDI sier da din egen far at du er fra Djibouti. Hvordan forklarer du det? For meg det er overraskende at intervjuet av far dukker opp nå. De hadde jo det de påstandene før. Hvorfor dukket det ikke opp før? UDI har hatt anledning til å tilbakekalle oppholdstillatelsen min. Jeg har fornyet oppholdstillatelsen min gang på gang. Men er det ikke rart at han sier det, din egen far? For å være ærlig, jeg vet ikke hvor de har hentet ifra disse påstandene. Du tror ikke på intervjuet? Jeg tror ikke det. I dette angivelige intervjuet, da, får vi si, så sår han tvil om hvorvidt du heter Mahadi i det hele tatt, siden han kaller deg noe annet. Jeg mener at min avdøde far har slett med ettervirkning av hjerneslag. Og dette har UDI dokumentert. Jeg skjønner ikke hvorfor en slags fabrikert intervju skal dømme, eller liksom skal brukes mot meg. Jeg var hverken den som har sagt det og det. Jeg skulle ønske min far levde. Men du sier at UDI har fabrikert et intervju med din far? Jeg påstår det. Jeg forstår ikke hvorfor
Jeg kan snakke om det pappa har sagt der og da, men jeg er 100% sikker at min pappa var en stolt somalier. Og at det som står der er ikke pålitelig. Jeg kan ikke forstå det. Du har en fødselsattest fra somaliske myndigheter, men UNE, altså utlendingsnemnda, viser til at somaliske papirer generelt har veldig lav troverdighet, og slike fødselsattester du har tidligere har vist seg å være falske. Wow. Dette der er fornærmet mitt tidligere hjemmeland. Jeg er uenig med UNE. Somalia er et anerkjent land. Siden 2012 så hadde vi en fungerende regjering, og det vet vi at norske regjeringen støtter med penger, store summer. Jeg vil ikke dekke opp, jeg vil ikke si det her og nå, men jeg kjenner det godt at Norge samarbeider med Somalia, og det samsvarer ikke det når Norge prøver å skrive under en returavtale med somaliske UD samtidig. Benekter de samme folk deres dokumenter? Det samsvarer jo ikke det. UDIs så enten er somaliske myndigheter troverdige, eller så er de det ikke, mener du? Nettopp. Hvorfor tror du djiboutiske myndigheter da nekter å avkrefte eller bekrefte hvem du er? Bevisbyrden ligger hos UDI. Det bør UDI finne ut. Det er ikke jeg som skal renveske meg. De påstår at jeg ikke fra Somalia. De må de hente ekte dokumenter. Det har vi greid, jeg og advokaten min. Hvorfor kan de ikke hente det? Hvorfor kan de ikke slutte å svartmale meg og lage sånne svarte skyer rundt meg? Jeg ljuger ikke, jeg er ærlig. Jeg har alltid vært ærlig. Og jeg føler det er... Jeg føler meg utbrent. Jeg føler meg maktløs når mine egne forvaltningsembete behandler meg slik. Det blir jo, er jo gjentatte ganger sagt at du var et barn, eller brukt som et argument i din sak, at du var et barn da du kom, men papirene da du ba om, eller da du søkte om statsborgerskap, ble jo innlevert da du ikke lenger var et barn. Ja, de ble tatt fra meg da jeg var ikke barn, men jeg skjønner ikke, når en 14 år gammel, hvis en 14 år gammel her i Norge gjør noe feil, eller om de er ærlige eller ikke, er det straffbart? Nei. Men jeg skjønner ikke hvorfor de skal gå tilbake og se uoverensstemmelsesdokumenter. Jeg kan jo finne feil i en setning, hvis jeg ønsker å finne feilen. Vi skal legge til at du har full støtte fra det somaliske miljøet i Norge, og at de også gjerne vil komme hit i dag og understreke det. Helt til slutt, rent praktisk, hva betyr det for deg å være statsløs? Jeg kan ikke akseptere å være statsløs i mitt eget land, Norge. Jeg føler meg norsk, inn og ut. Men det vil innebære at du ikke kan jobbe? Det innebærer at jeg ikke kan jobbe. Det innebærer at jeg skal være utenforskapet. Det innebærer at jeg ikke føler meg at jeg hører til mitt eget land. Og det mener jeg det må gjøres noe med. Det må skilles utøvende makt og dømmekraften fra hverandre. UDI har begge. Det eneste land i Europa og det vestlige landet. Så det må gjøres med noe. Dette har vi hatt på videregående skole, hvor maktene var fordelt i fire. Media, Stortinget, regjeringen og hva heter noen av domstolene. Og det må vi gjøre noe med det. Hallo, jeg er norsk. Og du skal ta saken for domstolene, Mahmoud. Den kommer opp i februar, sant? Jeg gleder meg. Takk skal du ha, Mahmoud. Abib Mahmoud.